med monolog og sang. Her kommer Ida Greve Monsen. Hei. Jeg skal etter hvert synge en Edith Piaf-sangflekk på fransk. Er det mange her som kan fransk? Nei, ikke så veldig mange. Men det er i grunn av greit, for det kan ikke jeg. Så før jeg synger denne sangen som nesten ingen skjønner en dritt av, skal jeg dramatisere innholdet i denne sangen. Et rollespill med meg selv. Så kanskje en fransk sang fra 1959 kan gi litt mening i 2012. Vi får se. Her går i hvert fall omtrent som dette her. Kom hit da, smukken. Satt deg ned, ja. Neimen, jeg kjenner jo deg godt. Jeg har jo sett deg før. Nei, du kjenner ikke til meg, men jeg kjenner deg. Akkurat din type. Nei, jeg er jo bare enkel jente fra havna, jeg da. Nei, så du kjenner ikke til meg. Jeg så deg forresten i går med den der dama di. Grådig fin dame. Ja, det må jeg virkelig si. Men uten sjel. En kald fisk. Hun røyste meg en ferja i går, så jeg. For godt. Uff da. Nei, det var synd. Men hun var nok ikke hypp på deg, hun. Ikke vær lei deg, du. Det er noe bare sånn som skjer, da. Det er jo iskaldt utenfor, jo. Ta så kom inn og satt deg her, da. Neimen, hva er det for noe med deg, ja? Du griner vel ikke? Nei, det hadde jeg ikke trodd om deg. Kom igjen, da. Smil, da. Syng med meg, da. Dans med meg! Ja, sånn ja! Kom igjen da! En gang til! Pour les répondre après.
Yeah.